Den daglige sjekken på denne type vest er ganske enkel. Begynn med å sjekke at spennene er intakte. Skrittstroppen sitter. Og så går du over vesten og ser at den ikke har noen sår, griper eller er utsatt på fukt. Sjekk også der hvor sømmene er, at de er intakte, både foran og bak, og at ikke det er noen skader. På denne vesten har du et vindu med to grønne indikatorer. Det innebærer at utløsemekanismen og gasspatronen er intakte. Det står også beskrevet her at det skal være to grønne for at du skal ha tommel opp. På denne vesten så ser vi at den ene indikatoren lyser rødt. Det betyr at du må åpne vesten og sjekke at både utløsemekanismen og CO2-patronen er i orden. I tillegg til en daglig sjekk, alle oppblåsbare vester trenger en årlig sjekk, og den er mer omfattende. Den årlige sjekk starter med en daglig sjekk, og så åpner jeg opp vesten. Og det gir meg tilgang til lang og utlåse. Når vesten er åpen, kan vi sjekke at det ikke er noe feil med lungen. Og så kan vi sjekke her dato på den utlåsemekanismen. Og vi kan ta av flasken. Den patronen har en vekt stemplet på. Vi veier den for en kjøkkenvekt og sjekker at vekt stemmer. Den patronen er ubrukt og god. Den har vært brukt og må byttes. Jeg kan føle en forskjell i vekt. Hvis du ser her, da kan vi se en liten hul igjen. Det er to forskjellige typer av tablett som er mest vanlige nå i Norge. Men hva er viktig her er at begge to har en datostemplet. Det står replace by, måneder og år. Så pumper vi opp lungen med en pump. Fyll opp med luft. Og la den sitte over natt, 24 timer. Og sjekke at den holder luft. Når vi er ferdig med den, så pumper vi den luft tilbake ut igjen. Vi bruker ikke egen pust, så vi ikke pusher fukt fra vår egen pust inn i lungen. Når vi har sjekket dato for tablett, vi har tatt av og veiet patronen og vet den funker. Vi har blåst opp lungen og satt over natt og vet den tåler luft. Så kan vi skrive inn den data vi har sjekket vesten. Den vest her er nå, aldri vært sjekket. Så setter vi vesten tilbake sammen igjen. Det er kjempeviktig at jeg bretter lungen. Brettes opp her. Sånn. Og så får jeg hele vesten tilbake sammen. På den måten her. Det er veldig viktig at du ikke skader lungen med en glidelås. Jeg liker å holde en finger inn her mens jeg tar en glidelås igjen.